I dag har jeg bestemt meg for å ta en innedag. Det er egentlig veldig greit og fint turvær, men litt sur, kald vind, og det har vært litt småpåkjøla, så jeg tar det litt rolig i dag. Men det er alltid et eller annet å finne på inne. Turplanlegging er noe som skjer hele tiden. Akkurat nå holder jeg på å planlegge en tur som skal gå fra nordenden av Halden, så videre nordover. Det fine området her i gamle Østfold. Og jeg tenkte å ende opp i Mysen. Jeg er ikke helt sikker på hvor lang den det har ikke målt ennå, sett hvor lang den turen er, og hvor mange dager jeg kommer til å trenge, men jeg tipper en 3-4 dager, tenker jeg. Ellers så har jeg alltid noe å pusle med her borte i snekkerkroken min. Her er noen knuter jeg har funnet på turene, og som jeg da huler ut. Her er en jeg holder på med nå, det er ganske mye som gjenstår på den her, men det er moro å ha litt å pusle med innmellom. Og når jeg er ute og går på tur, så er det viktig å ha med seg mat og drikke, og gjerne litt mat med energi i. Så i dag tenkte jeg skulle lage energibarer. Og til det så trenger jeg da en del ingredienser. Energibarer kan bestå av mye forskjellig, men nå har jeg plukket fram noe som jeg tenkte å bruke i dag. Og det er havregryn, peanøttsmør, honning, rosiner, sesamfrø, litt sukker, pistasjenøtter, dadler og valnøtter og gresskarfrø. Får vi se hva det blir ut av det. Da har jeg gjort klart det meste av det jeg trenger. Her har jeg da litt frukt, skulle egentlig vært tørka, men her er det ferskvare. Det går nok like bra. Og så har jeg noe frø. Her er det da sesamfrø, valnøtter, pistasje, havregryn selvfølgelig. Og her er det en blanding av sukker og honning. Da er det bare å gå i gang. Havregryn har jeg hatt i stekeovnen nå i noen minutter, slik at det har blitt litt gyldne og fine. Jeg skal blande mer opp i her etter hvert. Og oppi her blander jeg nå, her er det masse forskjellige nøtter og korn og frø, litt av hvert. Rosiner og dadler og aprikose. Her kan man ha oppi hva som helst egentlig. Av frukt og bær. Greit å få blanda dette her litt sånn jevnt utover, så det fordeler seg på energibarene skal etter hvert dele opp. Nå har jeg fått blandingen opp i en stekepanne med bakepapir under, og så prøver jeg da å presse det her så hardt og få så jevnt som mulig. Så skal det få stå og kjøle seg ned litt.
tenkte jeg skulle ta det et par noen minutter inn i stekeovnen. Helt på slutten nå, før jeg lar det stå og godgjøre seg. Så skal jeg skjære det opp etterpå. Da gjenstår det bare å skjære disse her i passe store biter. Så ha de i kjøleskap eller fryseren, så er de klare til tur. Da er det klart til neste tur. Dette er smaker godt og gir masse energi.